Ved utholdenhetsarbeid bestemmer kroppens evne til å ta opp oksygen mye av din arbeidsevne. Oksygenopptaket er trenbart. Gjennom regelmessig aktivitet vil du kunne forbedre det, og dermed øke din evne til å holde ut i arbeidet. Forholdsvis stor innsats med puls på 150-180 vil være passende intensitet for ungdommer. Oksygenet pustes inn og diffunderer inn i blodet i lungene. Der kobler det seg til hemoglobinet i de røde blodcellene og fraktes via hjertet og videre ut i det store kretsløpet gjennom hovedpulsåra, som vi kaller aorta. Aorta forgreiner seg og danner et nettverk av tynne blodårer rundt muskelfibrene. Via blodårene fraktes oksygenet ut til musklene. I mitokondriene i muskelcellene brukes oksygenet til forbrenning av fett og karbohydrater. I forbrenningsprosessen frigjøres bevegelsesenergi. Vi kaller det for aerob energifrigjøring. I denne forbrenningen gir musklene fra seg avfallsstoffer, blant annet karbondioksid, som fraktes bort med blodet. Karbondioksidet transporteres ut gjennom venene, til hjertet og videre ut i det lille kretsløpet. I lungene diffunderer karbondioksidet ut av blodet. Gjennom trening vil muskelcellene bli bedre til å utnytte oksygenet. Hjertemuskelen utvikles ved trening, slik at hjertet kan pumpe mer blod ved hver sammentrekning. Det vil si at hjertets slagvolum blir større og pumpekapasiteten øker. Dette fører til blant annet at du får lavere hvilepuls. I tillegg blir det økt blodgjennomstrømning i musklene, noe som gjør at du kan yte enda mer. Når du øker intensiteten, øker pulsen og blodstrømmen gjennom hjertet. Opp til ca. 75-80% av maksimal innsats arbeider du aerobt. Da ligger pulsen på ca. 170-180. Øker du innsatsen enda mer, blir muskelarbeidet anaerobt. Om du er dårlig trent og starter med aerob trening i 30-45 minutter, 2-3 ganger ukentlig, vil du oppleve at utholdenheten din allerede etter noen uker er merkbart forbedret. Greier du å gjøre dette til en god vane året rundt, øker du livskvaliteten din betydelig, og du vil kjenne at hverdagslige aktiviteter, som skolearbeid og jobb, blir lettere å gjennomføre. Finn aktiviteter du trives med, gjerne i lag med andre, og sett i gang.